Hvordan er lærelivet? Ja, det er helt perfekt. Elevene er helt fantastiske. Og jeg koser meg skikkelig. Det er kanskje spesielt som er veldig ordentlige. Og elevene sånn... De er kjempe forstille. De gjør alt jeg ber om. Og stjerne i boka hver gang. Det er koser meg. Nå har vi nettopp besøkt bestemor, som er i stor form. Og nå går vi rundt i bygda. Og det er så fint her. Chris. Hva er det i skogen? Skogen er vel litt å ta i. På fjellet. Synden din. Så fint. Helt perfekt vær. Så er det bra. Nå har jeg jogget fra, de andre. De er vel litt nede i høgda her. Utrolig fint altså. Litt vind, ellers helt blå himmel, så langt vi kan se. Skal vi se, der borte ved det vannet her, litt lenger bort, skal vi campe på kvelden. Men først en liten godter, og gjøre oss fortjent til å spise god mat og godteri. God stemning i Camp Haugen. Klar for mat? Veldig klar for mat. Det blir burgere. Det blir godt. Skål! God morgen. Nå er klokka 8. Vi har sovet så godt. Og det er helt nydelig her i dag. Nesten vindstille. Litt skyer. Men det går bra. I natt var det faktisk overraskende vart. Så jeg legger meg ganske mye klær, men det er deilig å ikke fryse. Girl, I got this question on my tongue. It's probably gonna end up sounding stupid. Unless you tell me this is what you want, then we can go, oh, oh, then we can go. Cause I like the way we're swaying in the moonlight, and we're kissing like we're trying. Jeg er på hytta til onkel, bak her. Her lekte vi masse når vi var små. Småleren her. Det er fint altså. Deilig høst. Her er støren til Haugen. Den er litt fallferdig. Jeg tror den er litt gjennomtrekk faktisk. Så her tror jeg det blir kaldt om vinteren. Ha det, Vang.